Vi vil sette et tak på innvandring og asylmottaksantall vi skal ta imot. For vi er mer interessert i å tilfredsstille vår egen befolkning. Hvorfor er du med et rasistisk parti? Alle sammen ut og gå! Nå skal borgerskapet få den! Jeg føler at hvis når jeg sitter i en debatt, så skal på en måte, det er jeg som representerer hele partiet. Men hva hvis jeg ikke representerer på en god måte? Jeg drar meg hele den greia her, ja. Jeg som person er veldig opptatt av alltid å realisere meg selv. Stem på Høyre for fritt skolevalg nå. Det blir viktigere enn noen gang at vi gjør et bra valg på skolevalgene. Det blir valgt ut som debattant. Så var det sånn, wow, regner de på en måte meg som en av de? Er FRP pro-Israel? Jeg er litt både og. Nei, ja, nei. Ja, nei. Du må bare vende deg til at man ikke må ta ting personlig i debatter. Alle skal ha like muligheter, ikke bare de med feil lommebok. Han ser oss. Han ser meg i øynene nå. Alle spør, ikke sant? Ja, hvordan går det? Men så vet jeg ikke selv hvordan det går, ikke sant? Hvis det her hadde vært en muslimske måle, hvordan hadde samfunnet vårt vært? Alle muslimer er ikke terrorister, alle terrorister er muslimer. Helvete, ass. Dette skal og må bli det valget der unge velgere deltar. Vi er en kraft. Vi vil gå inn i vårt.